Da ble det to herlige dager her i Svieste. Ja, her har jeg virkelig stor kos meg. Og jeg reiser så langsomt til lilleputtstaten San Marino. Og jeg reiser ganske sikkert forbi mange fantastiske kystperler. Men dette er mitt valg akkurat nå. Og så kom jeg etter hvert hit til San Marino feriesenter. En veldig bra plass med topp swimmingpool og tilhørende restaurant. Og buss stopper rett utenfor campingplassporten. Så da setter jeg meg på den. Jeg vil gjerne se San Marinos historiske sentrum, som bærer samme navn som republikken. 20 minutter senere går jeg her. Og byen har til og med egen trafikkonstabel. Så der er det bare å slå følge inn byporten. Og det første jeg møter på er Torturmuseet. Og så Systembolaget. San Marino skal visstnok være verdens eldste republikk. Grunnlagt i år 301 av steinhoggeren Marino. Og denne lilleputt-nasjonen ble anerkjent av Napoleon i 1797. Og selv om dette er en selvstendig stat, er San Marino helt avhengig av Italia, som omslutter republikken på alle kanter. Men nå, nyt denne gamle byen her oppe i fjellskråningen til fjellet Monte Titano. Her oppe er en utrolig utsikt over hele San Marino-republikken og helt ned til Adriaterhavet. San Marino har jo så mange tilsvarende byer en dramatisk historie, og var under konstant press fra nabobyen Ravenna og Rimini i middelalderen. Derfor de kraftige festningmurene som du kan se i dag. Og oppe i tårnene på fjelltoppen her, så ble jeg virkelig kjent litt på høydeskrekken igjen. Wow. Herregud, høydeskrekken min. Nå er jeg faktisk oppe i det eldste tårnet, Guaita-tårnet, som ble bygget på 1000-tallet. Og jeg tenker meg helt opp. Jeg skal bare opp de trappene her. Og med skjelvende ben så går jeg mot vinduet her for å se ut og bort til neste tårn. Oi, oi. Og nå er jeg nesten vendt meg til høyden, så nå er jeg klar for nok et tårn. Det er borte jeg tror jeg var oppe i sted. At jeg turte. Se her. Her er det hull. Deilig øl for meg, vet du. Produsert her i San Marino. Så der er broa jeg gikk over i sted. Kyllingburger til lunsj. Og jeg blir selvfølgelig denne historiske, spennende byen til sola går ned. Og i morgen reiser jeg videre.
hvor. Følg med!